Lars Knut, vi begynner med deg. Hva, det du benytter scout, det et uttrykk for din frihet. Men det ikke mange kvinner som presses til å gå med scout? Det ikke også mange kvinner som ønsker å gå med hijab, som presses til å ikke gå med scout? Du finner det overalt. Det presset, det finner du overalt. Du finner det også blant samfunn og blant kvinner. Der hvor ikke det noe religiøsitet i det hele tatt, men du har et press overalt, ikke sant? Det mannfolk som krever at kvinnene skal gå lettere og eksponere seg selv, ikke sant? For at det skal se sexy og bra nok ut når de går ved siden av, slik at de kan representere henne bra nok. Det finnes det nå. Akkurat slik finnes det også mannfolk som presser eller tvinger kvinner til å ta på seg skaut. Slike mannfolk og slike kvinnfolk finnes blant alle folkeslag, dessverre. Ørstavik. Victoria Weting, hun kritiserer likestillings- og diskrimineringsombudet og nemnda for manglende forståelse for avgjørelsene i den europeiske menneskerettighetsdomstolen. Burde ikke Norge følge internasjonal praksis? Det et veldig langt spørsmål, eller det krever et veldig langt svar. Den avgjørelsen nemnda har gjort i forhold til om det i tråd med norsk likestillings- og diskrimineringslovgivning å forby religiøse hodeplagg som en del av politiuniformen, det en vurdering gjort i tråd med de europeiske menneskerettighetsdomstolen og komiteens avgjørelser. Så jeg tror jeg må bare si at de tatt med. Gjeldende norsk lov at det ikke sannsynliggjort at det en grunn til å forby religiøse hodeplagg som en del av politiuniformen. Du støtter jo ellers sterke inngrep som kvotering basert på kjønn og etnisitet, på grunn av undertrykkende strukturer i samfunnet. Finnes det ikke undertrykkende strukturer i religiøse miljøer som kan rettferdiggjøre inngrep? Jo, absolutt. Og det var jo ombudet slåss for i mange, mange år. Blant annet til dette med at religiøse samfunn har hatt mer fritak for likestillingsspørsmål. Det har jo nå blitt skjerpet inn at også religiøse samfunn må forholde seg til kjønnslikestillingslovgivningen. Så selvfølgelig. Victoria Weting, disse avgjørelsene i den europeiske menneskerettighetsdomstolen, de jo sterkt påvirket av det sekulære franske systemet. Mens i Norge så har vi, som Rajput var inne på, statskirke, formålsparagraf, kors i flagget. Burde det ikke være ekstra viktig å beskytte retten til å uttrykke sin tro for de som ikke følger statsreligion i Norge? Altså å si at avgjørelsene i menneskerettighetsdomstolen preget av det franske systemet blir jo ikke helt korrekt. Altså det franske systemet ble jo kritisert for hvordan, eller den saken var jo oppe, og ja, den fikk jo ikke gjennomslag. Men ja, på mange måter så den basert på sekularisme og kanskje den protestantiske holdningen i forhold til religion, at det noe som tilhører hjemmet og ikke det offentlige rom. Når det sagt, så hvis det noen som går til den europeiske menneskerettighetsdomstol med flagget eller noe med korset i Norge, så skal du ikke se bort ifra at de ville si nei til det også, sånn som de gjorde i Italia også. Dette ikke ute etter en bestemt religion, det generelt for alle religioner så gjelder dette her. Og det egentlig for at det skal være maksimal frihet for alle. Altså det ikke når noen friheter spiser seg inn på andres friheter, så blir det feil. Det du må sørge for at stat eller det offentlige rom gir mest mulig frihet til flest mulig, og ikke la noen falle utenfor. Da går vi over til om dere har noen kommentarer. Noen kvinner blir jo faktisk tvunget til å gå med hijab. Jeg vil si at hvis noen kvinner får gå
med hijab, og det blir normdannende for alle kvinner, også de som ikke vil gå med det, så spiser det seg inn på deres rett til å avstå fra å være religiøs. Jeg svarte veldig klart på spørsmålet hun sier til meg i sted. La meg gjøre det klart igjen. Du sier at en kvinne, at kvinner som blir tvunget til å gå med hijab, at jeg på en måte blir et problem for dem. Ok, det finnes faktisk kvinner, og jeg kjenner dem, som av sine ektemenn eller av folk rundt, faktisk av forventningene folk har rundt, på jobben eller ellers, blir presset til å ta av seg skjørtet. Det finnes dem også. Poenget mitt er at å falle inn i den debatten, det er en egen debatt, at de kvinner burde beskyttes, det er en helt annen debatt, det er ikke det vi snakker om her. Men skal vi måtte betale prisen da? Da ekskluderer jo du oss. Du sa noe med en sted at formålet er at alle skal være inkludert. Når du da ekskluderer oss, er ikke vi inkludert, og vi er en del av alle. Ja, men altså... Du sier at dette er en helt annen debatt. Det kan jeg egentlig ikke se, fordi i hvert fall utgangspunktet for i hvert fall det jeg har skrevet om er nettopp en kvinnes rett til å ikke være religiøs og retten og muligheten til det. Men det er greit. Det, hvis du ser på det som en annen debatt, så har jeg full forståelse for det. Når det er sagt, så er jo hensikten at det skal være minst mulig tvang. Og det er ingen som nekter noen å være enten muslim, eller kristen, eller buddhist, eller hva man da en måtte ønske å tro på, er det ingen som er nektet i Norge. Det som derimot er hensikten med en sekulær stat, eller altså, som dommere, eller som politi, er jo at man i form av sine profesjonelle roller, der du skal være, du skal ha en nøytralitet, og hvis du sier at hva som er nøytral, altså dommere må gå i kapper, og politiet må gå i uniformer. Og det er det ingen som er nettet for de kommer til å gjøre hvis de går med hijab. Hijab er bare et annet, et skaut som du setter på hodet, det skal kun dekke håret ditt, akkurat som en politikreps gjør. Egentlig fungerer en politikreps utmerket som en hijab. Da prøver det. Ja, men altså, hvis da kan man gå med den kapsen, den er en del av uniformen. Men poenget er jo at, altså, jeg vet ikke om man er interessert i å ha et rettssystem der du kan faktisk se, altså, og dette her gjelder om det måtte være politiske ytringer, eller om det er, altså, en eller annen form for preferanse som en nøytral dommer eller politi som faktisk har tvangsmyndighet over borgere, så skal ikke de vise en preferanse. Ørstavik, har du noen kommentarer til det de andre sier nå? Hva er ditt syn? Jeg håper vi kan slutte å snakke om dette hodeplagget og begynne å snakke om likestilling og likestilling sånn som Minerva ønsker å snakke om det. Som frihet for individet. Jeg tror vi åpner for noen spørsmål fra salen. Og da gjør vi det sånn at dere, det er fint hvis dere sier hva dere heter, og så gjerne snakker litt høyt. Så da, ja, da begynner vi bak der i midten. Vær så god. Mitt navn er Fakra Salimi, og jeg er leder på Mira-senteret. Vi har holdt på med denne hijab-debatten over veldig lengre tid, og det begynner å bli litt komisk nå. Jeg er født og oppvokst i Pakistan, og jeg kan bare fortelle litt hvordan når staten blander seg inn, hvordan forholdene blir for frihet og likestilling. Jeg vokste opp med veldig sekular hjem, og så veldig sekular stat, selv om Pakistan var et religiøs stat. Men så hadde ikke staten noe å gjøre med skolene og hijab eller sånn. Da min søster gikk på universitetet, den yngste, så hadde vi allerede hatt den siste militære diktaturen som begynte å islamisere staten. Og det første ting de gjorde var nettopp å ha hijab, obligatorisk hijab, i offentlig rom. Og det var, kvinner reagerte så sterkt. Det var stor kvinnebevegelse mot hijab. Så dere kan tenke dere hvordan seansen er. Så kom jeg til Norge, så ser jeg at jeg har jobbet nå over nesten 30 år. Og da jeg kom til Norge, så var ikke hijab en sak.
det var mange muslimske kvinner som bodde i Norge, men det, noen brukte skaut, noen ikke brukte skaut. Men hijab var ikke en debatt. Men i det siste, plutselig når det kom forbud, statens innblanding og den lover og regler, så plutselig har vi skjedd en liksom en bølge av hijab. Og så vi ser at i dag bruker mange flere unge jenter hijab enn det de gjorde la oss si 10-15 år siden. Så vi ser også at hijab blir ikke i seg selv et religiøst symbol, men et symbol mot den her begrensning av frihet. Så i Pakistan så kjempet kvinner for at de skal få bukt med hijab. De vil ikke ha hijab. Men så har begynner den i Norge, så opplever jeg at jentene kjemper for å få brukt hijab. Så jeg synes at dette er veldig interessant, fordi i et sekulær samfunn så må det være mulighet for å bruke hijab eller ikke bruke hijab. Den valgfrihet, det er det som er tema. Og jeg synes at det, jeg er veldig, veldig enig med likestillingsombud, at dette er faktisk, dette dreier seg om likestilling og frihet og frie valg. Likestillingskamp på religiøs eller ikke religiøs plan, det må kvinner kjempe, innvandrerkvinner og minoritetskvinner må også kjempe den kampen innad. Og vi som ikke bruker hijab, og vi som tror at hijab er undertrykkende, vi må ha lov til å ta den diskusjonen med kvinner som bruker hijab, og som tror at hijab er liksom deres identitet. Så den likestillingsdebatt må vi ta uansett innad og i offentlig rom, fordi vi er jo en del av Norge. Akkurat på samme måte som etnisk norske kvinner har tatt disse debatter ut i samfunnet for og imot, og det er jo sånn veldig mye mangfold i likestilling. Så jeg synes at det er veldig viktig at vi snakker om likestilling, valgfrihet og mangfold i stedet for den skauten, fordi det forvirrer og begrenser hele og sette fokus på noe helt annet enn det vi prøver å si. Og vi kan ikke bli en teologisk, dette er et teologisk spørsmål, så for Guds skyld, for litt. Vi skal ta en likestillingsdebatt. Takk. Takk for det spørsmålet. Vi tar et par til før vi slipper til panelen. Da var det midt i bak her. Jeg heter Balinda Dahl og er lærer her i Oslo og er fra India. Jeg er hverken muslim eller undertrykket kvinne. Sitter i Oslo bystyre. Jeg synes dette her med hijab-debatten, eller dupatta som jeg kaller det, for det er for meg, for jeg er fra sikhsamfunnet. Og vi har egentlig helt og fullt et likestilling. Vi har like navn. Jeg heter Balinder Kaur, en annen kunne hete, en mann kunne hete Balinder Singh. Og da kjenner de at det er mann og kvinne, ikke sant? Han går med turban, men jeg går med dupatta. Og det er likestilling for oss. De som dere føler at de jentene eller de damene som blir undertrykket og påtvunget med å gå med hijab, det ville vi kjempe alle sammen. Jeg ville være med det første med det toget at vi bekjemper dem, de som undertrykker dem. Men de som selv vil gå med, som jeg selv og Rampot og alle andre som selv har ønsket å gå med, vær så snill, la oss gå med, fordi det er det som gir oss verdighet. Hvis jeg føler meg undertrykket av dere som sier ikke gå med, så ganger det ingen sted. For da er jeg ikke, da føler jeg meg ikke helt menneske. Jeg føler at noen egentlig tvinger meg på det motsatte. Hvis man, sånn som Rampo sa det, man skal se hva som man har inni hodet, ikke på hodet. Fordi det, hvis det var sånn, at man skal se hva som har på hodet. Så over 1 milliard mennesker hadde ikke valgt Manmohan Singh som sin statsminister i India. Og nå, Norge ser egentlig opp til India nå. For India er en nasjon som kommer opp. Og vi vil gjerne at debatten skal være likeverd og likestilling og menneskerettigheter og alt dette her det dreier seg om. Ikke av spor med en lite støystykke som likevel vil gjerne gå med. Vær så snill. Se litt langt. Se litt utover Norges grense. Ikke innad her. Vi krangler om små fylleting. Verden har mange andre utfordringer.
Vær med meg og bekjempe undertrykkelse. Vær med meg og bekjempe urettferdighet. Det der vi skal. Folk sulter ihjel, og vi snakker om en lille stikke. Som verden går under for det. Det egentlig, jeg skjønner ikke helt. Så mange mennesker som sitter her og bruker tiden bare for et lite stikke tegn som en eller annen som ville gjerne gå med på. Hvis jeg har lyst å bruke den dagen jeg har lyst å ikke bruke den, så ingen skal påpeke det heller. Ikke sant? Og hvis jeg tar det, og Fakra Selimi, jeg har jobbet sammen helt siden jeg kom her 35 år siden. Jeg ser ikke Fakra som mindreverdig, eller Kari eller Ola, det er en sak skyld. Hvis mannen min går med turban, og Ola Nordmann går ikke med, herregud, hva slags menneske er det? Han er like godt menneske her nå. Jeg enkelte ganger opplever motsatte, enkelte nordmenn sier det. Åh, ikke kom her og fortell meg det. Du som ikke har likesinnig hjemme, de tror at jeg har stikket på ordet, så er jeg ikke likesinnig. Hvem i all verden har sagt det at jeg ikke er likesinnig? Jeg har fått oppvokst i et hjem i India, der min bestefar satte meg på høysetet. Jeg var prinsessen hjemme. Ikke sant? Og det er navnet mitt også, forteller det hvis dere ikke vet det. Kaur Balinder Kaur. Kaur er betyr prinsessen. Så vi alle er prinsessen. Da var det først bak der. Sko. Nils August, Andreasen. Ja. Hei, jeg heter Nils August Andreasen. Jeg er redaktør i Minerva. Jeg har et spørsmål til Victoria Wetting og Sunniva Ørstavik, begge to. Jeg føler litt at dere har byttet ideologisk plass i denne debatten. At Victoria snakker om undertrykkende sosiale strukturer, som vi er vant til å høre fra venstre siden i likestillingsdebatten, og som vi på høyre siden er vant til å kjempe imot. Så jeg tror vi kan være enige om at den type strukturer finnes, og av og til kan de være så sterke at et inngrep kan rettferdiggjøres. Jeg pleier å være veldig uenig med Sunniva Ørstavik, som alt for lett synes at disse strukturerne er så sterke at statsmakten skal gripe inn, for eksempel forby enten det er pappaperm eller kvotering i styrer eller noe ting. Men jeg forstår argumenten for det. Jeg forstår argumentene du kom også, men det er ikke tradisjonelle høyresideargumenter, og det jeg lurer litt grann på, som er, så det er spørsmålet til Sunniva Ørstavik, hvorfor er du for det ofte, men ikke her, kan du prøve på det. Men spørsmålet til Victoria er, grunnen til at vi ofte er imot det, er at vi tenker at vi forstår ofte ikke helt bakgrunnen for valgene andre gjør. Det er derfor vi vil la dem gjøre det selv, fordi det er for komplisert. Og jeg opplever litt at hijab-debatten er jo preget av det at man kan godt, altså du tar to debatter, en debatt her om nøytralitet i dommer og sånne ting, det er en litt annen debatt, men så snakker du om kvinnenes rett til frihet fra religion. Og det er et veldig komplisert felt, som vi normalt ikke tenker at vi har kompetanse til å gå inn og vurdere gjennom forbud. Og ikke minst er det sånn fordi hijab-debatten går inn i en veldig ideologisk kontekst, da man snakker om den stammer fra Khomeini i Sinon, eller den stammer fra det den uttrykker et eller annet spesielt, og særlig de som ikke bruker den har en veldig klar oppfatning av hva den symboliserer. Og da tenker jeg, da bør vi passe oss for å gå inn med veldig klar oppfatning som staten skal regulere. Og jeg tenker at i den grad man gjør det, så er det i hvert fall et typisk arbeiderforslag på en måte, nå kommer vi også med det, men ikke et typisk høyreforslag, hvor du kan ikke ansvare på det. Da tror jeg vi tar en liten runde i panelet, så skal jeg tegne de som har lyst til å stille spørsmål etterpå. Vi kan jo begynne med Ørstavik, vær så god. Jeg er glad vi da endelig fikk tydeliggjort at ombudet ikke er hverken venstre radikal eller høyre vridd, men et ombud for det norske folk for å fremme likestilling og hindre diskriminering. Jeg mener at vi må jobbe systematisk, som jeg sa i innlegget vårt, mot undertrykkende sosiale strukturer eller de barrierene som hindrer oss til å være likestilt. Som altså hindrer oss i makt, frihet og likeverd. Det mener jeg at vi alltid må gjøre. Men jeg mener også at vi må spørre oss i denne sammenheng, hva er undertrykkende sosiale strukturer? Er bruken av religiøse hodeplagg undertrykkende sosiale strukturer? Hvis det hindrer kvinner i deltakelse på lik linje med alle andre, så kan vi begynne å diskutere. Mye av debatten her synes jeg handler om at et forbud mot bruk av religiøse hodeplagg eller skaut
vil hindre kvinner i å delta på de sosiale arenaene, og hindrer altså det likestilling faktisk handler om, utdanning, arbeid, økonomisk frigjøring. Så det tror jeg svaret mitt, og jeg har vel ikke vært, jeg mener vel ikke at forbud mot pappaperm, altså pappaperm har ikke noe med påbud eller forbud å gjøre. Det kan vi godt snakke om, men det er langt unna en tvangsdebatt. Ja. En kvinnes rett til å ikke være religiøs, og for eksempel den nøytraliteten som jeg snakket om i forhold til dommere og politi, jeg ser ikke på det som to forskjellige debatter. Overordnet er prinsippet om at det nøytrale sekulære ligger til grunn for at alle demokratiske verdier, sånn som likestilling og likestilling mellom mann og kvinne, er et av de viktigste demokratiske rettighetene vi har. Og altså, man snakker om diskriminerende strukturer og alt mulig. Altså, ja, altså at noen er utsatt for det, det har vi jo nå sagt om her, og det kan jo alle være enige om. Likevel, altså hvorvidt det er Arbeiderpartiet eller Høyre eller alt mulig, jeg er jo politiker, så spiller jo ikke så veldig stor rolle for meg hvilket parti det måtte falle under. Men likestilling er, i hvert fall jeg ser på det som noe så viktig, og ja, nøytralitet og sekularitet i offentlige institusjoner er den beste forutsetningen for at det blir mest mulig frihet. Ikke at man skal tvinge noe, altså det blir noen oppfatter noe som tvang, ja, men det er tvang i alle retninger, og hva er det som gir mest mulig frihet? Det er det jeg er opptatt av. Ja, da tror jeg vi tar et par spørsmål til først. Da var det der. Jeg er kvinnepolitisk rådgiver i KrF, og spørsmålet mitt skal først frem til Victoria Vedvik, fordi du snakker om å bruke lover for å kunne motvirke det som er normdannende. Og det er jo sånn at vi blir alle møtt med normer og forventninger, sånn som da jeg skulle velge utdanning, så var det veldig mange som spurte meg, ikke hva jeg hadde tenkt å velge, men om jeg hadde tenkt å bli sykepleier, eller noe med mennesker og omsorg og sånt. Og det er en norm og en forventning som jeg bør nok til. Men spørsmålet mitt til deg er, hvor vil du sette grensen for hvordan, når vi kan bruke lov og rett for å motvirke det som er normdannende? Da tar vi Eirik Løkke først. Hei, jeg er redaksjonsrådet til Minerva. To spørsmål. Først til Synnøve Østervik. Altså, man ser på hele premisset for diskusjonen, og særlig et flerkulturelt samfunn. Altså, kan du forklare meg hvorfor man trenger en egen kvinnekommisjon og egne kvinnelover? Hva er det med de generelle lovene som ikke dekker inn alt som har med menn og kvinner og lov som sånn gjør? Så jeg er skeptisk til ideen om at du skal ha egne lover på alle områder. Hvorfor er ikke menneskerettighetene slik de opp? Hva er det i menneskerettighetene som gjør at de ikke dekker godt nok for kvinner? Min andre utfordring går til, vær så god. Jeg er veldig skeptisk til bruken av forbud, sånn sett er jeg nok mer enig med deg enn med Victoria, men jeg synes at man avfeier den diskusjonen som går på bruk av symboler i samfunnet litt for lett. Hvordan vil du for eksempel føle til hvis noen hadde hatt rasistiske symboler eller nynazistiske symboler, og vært dommer eller på andre måter vært et uttrykk for loven? Jeg vet ikke helt hvor denne grensen går, men jeg synes at man må ha respekt for hvorfor det skaper sånne følelser. Slik at jeg har både argumenter for og imot at man skulle, hvilke symboler man skal bruke som uttrykk for loven. Så tar vi Fatima, vær så god. Er det greit at jeg liker å stå med ryggen og ikke så veldig mange folk? Bare snart litt høyere. Ja. Hei, jeg heter Fatima Ribokri, og jeg presenterer Muslimsk Studentsamfunn i dag. Jeg må dessverre kommentere hijab litt, selv om alle er sikkert har blitt ganske lei det nå. Jeg selv er veldig lei det spørsmålet. Men jeg tror vi alle kan være enige om at vi må tro på hver eneste kvinnes hijab-opplevelse. Vi kan ikke bagatellisere det at faktisk noen kvinner blir tvunget
til å, eller prester til å bruke hijab. Og det vi kan alle sammen være enige om, vi prinsipielt imot tvang, alle former for tvang. Og derunder kommer hijab-tvang også. Men så har jeg også en liten kommentar til den argumentasjonen som Victoria har brukt. Det er jo ikke bare du som har brukt den, men som generelt i forhold til hijab i politiet og domstolene. Og den minner meg veldig mye om en type argumentasjon som har blitt brukt blant muslimer også. For eksempel, jeg vet ikke om det fortsatt er relevant i dag, men før i hvert fall, for mange år siden, så var det, dette med at kvinner ikke kunne være dommere, fordi de er emosjonelle vesener. De kan ikke være nøytrale, nettopp fordi de er kvinner. Og i dag sier vi at folk kan ikke være nøytrale fordi de er religiøse. Er det der vi vil være egentlig? Da tror jeg at Iba Khan Rajput skal få svare først. Først til deg. Rasistiske og nazistiske symboler burde absolutt ikke sammenlignes med religiøse symboler som hijab, kors og kippa. Det skulle være turban også. Jeg tror vi alle vet hva nazistiske og rasistiske symboler sier. Og la meg gjøre en ting veldig, veldig klart, fordi jeg har sett i hvert fall mye på nettet, i debattene på nettet. La meg gjøre en ting veldig, veldig klart, for det er ekstremt farlig hvis det er noen som tror det som jeg er redd mange tror. Hijab forteller absolutt på ingen måte at en kvinne som går med hijab er på noen måte overlegen en som ikke gjør det. La meg gjøre det helt klart. Hijab er et personlig valg som følge av en persons tro, at den velger å dekke til håret. Og det bærer ingen slik holdning om at andre som ikke gjør det, er noe dårligere. Det er noe som er veldig klart også i Koranen. Jeg vil egentlig ikke blande inn dette her i noen Koran-debatt, men i Koranen står det veldig klart at det er ingen tvang i religionen. Så jeg mener, og så synes jeg det var veldig fint det du sa, du også. Og det er det jeg alltid har sagt. Man må ikke tro at det ikke allerede foregår en diskusjon også blant muslimske kvinner. Og også om de gruppene der hvor hijab blir brukt som et tvangsmiddel eller en eller annen form for undertrykkelse. Men det er veldig viktig, som Fakhra Salimi og jeg tror hun andre også sa det, at det er veldig viktig at den kampen må disse kvinnene få lov til å ta selv når det kommer noen utifra og skal prøve å fortelle deg hva som er riktig og galt. Det blir som oftest feil, ikke sant? Ja, da fikk dere jo noen spørsmål der, så kanskje vi skal begynne med Victoria denne gangen. Ja, det er angående dette her med å være normdannende. Det er mulig at det kanskje er litt feil ord. Det jeg egentlig sikter til der, det er egentlig dersom kvinner, altså at det blir, at det er det som blir forventet av kvinner, at det er det de skal gjøre. Hva skjer da med de som ikke vil? Igjen, hva skjer med de kvinnene som ikke vil? Og det er den fokusen der som jeg synes ofte forsvinner litt. Og det synes jeg var veldig fint som ble nevnt også nå, at altså, enhver opplevelse, jeg sier det igjen, jeg synes det er fantastisk at det er frivillig for noen kvinner. Jeg synes også det er helt grusomt at det er tvang for noen. Hva angår det at argumentasjonen minner litt om det at liksom er kvinner og emosjonelle og dette her. Det er ikke alltid, det er ikke nødvendigvis sagt at man antar at de som viser tegn, uansett om det måtte være religiøse tegn eller politiske markeringer, og jeg synes egentlig at, ja, selvfølgelig så skal man ikke sammenligne rasistiske tegn med religiøse, men når det er sagt, så er det hvordan det oppfattes for de andre, for en tiltalt i en domstol. Hvordan vil det oppfattes at en dommer sitter med en tegn som viser politisk tilhørighet eller religion, hvis det skulle være noe tiltalte selv har personlige følelser imot? Det er ikke nødvendigvis det at vi sier at
dommeren ikke har mulighet til å være nøytral. Det faktisk av hensynet også til de som står i en rettssak, de som tiltalte. Først, ja, da kan Iva Kandekoppe svare først. Det også muslimer og jøder som har vært i en rettssal. Og hvis ikke de på noen måte følte seg truet av det korset som preger rettssalen, så skjønner ikke jeg hvorfor en hijab eller en turban skal gjøre det. Jo, fordi alle vet at det ikke handler om religion i rettssalen. Ørstavik, du ble utfordret her på trenger vi egne kvinner over? Og ombud. Ja, altså, det sitter jeg svært på, men trenger vi en egen kvinnekonvensjon, spør du vel egentlig om. Og jeg skulle ønske vi levde i et samfunn hvor vi ikke gjorde det, men FN har sett og anerkjent på at det noen grupper som systematisk undertrykkes mer enn andre. Derfor har vi en egen kvinnekonvensjon, derfor har vi en egen rasekonvensjon, og så videre. Heldigvis har jo lovgivningen i Norge gått mer og mer på å beskytte kjønn. Og vi behandler mange saker som handler om hvor menn usaklig forskjellsbehandles fordi de menn. Blant annet i forbindelse med å ta permisjon når de får barn. Da tror jeg vi går på en runde til, og da var det Bakken først. Mitt navn Eivind Holtmann. Det omtrent 50 år siden jeg deltok i min første likestillingsdebatt. Det var litt annerledes enn denne. Men jeg vil gjerne ta utgangspunkt i det Ørstavik sa om at likestilling er respekt for ulikhet. Men ulikhet må være synlig for å bli respektert. Og respekt betyr at ulikhet ignoreres i alle sammenhenger der den ikke er relevant. Og tas hensyn til der det klart saklig begrunnet å gjøre det. Og hva som ligger i det kan man naturligvis diskutere. Personlig er jeg vel av den meningen at det er irrelevant eller viktig at ulikhet kommer frem i politi- og rettssakssammenheng. Men det å få merke birkebeineren er irrelevant for de aller fleste jobbsammenhenger. Og i den sammenhengen så synes jeg jo det er litt rart at man diskuterer når man diskuterer tøystykker om at man har fokusert så sterkt på skaut og ikke på et tøystykke som både sosialt press og historisk har vært sterkt presset på menn, nemlig slipset. Hvorfor skal man ikke forby slips når man snakker om å forby skaut? Takk. Da var det i hjørnet her. Roger Kjepe og Jonsen kommer fra Thailand. Altså jeg underviser i 50 timer samfunn og kunnskap på Oslo voksenopplæring. Så jeg vil bare minne på at vi er thai-dama. Det er en din gruppe i norske samfunn. Og så betyr ganske mye på grunn av at det kan komme med barn som er han norsk, han thai, og som skal ha opprettelse. Og å snakke om kvinne, likestilling. Vi thailendere, eller thai-dama, liker veldig, veldig godt. Men vi vil, men får ikke til, fordi på grunn av det er ingen som snakker om Thailand. Det er bare hijab eller hodeplak. Så jeg bare vil ønske at dere kan bare, for eksempel, og når det kommer thai-dama, veldig fort, også ganske populær thai-dama, ikke sant? Og så det er en del stor gruppe, men ønske myndigheten eller dere hjelpe å finne fram, kan være oversette, kan være noen kurs på helsesøster eller et eller annet, for å få gi din kunnskap. Fordi jeg underviser 50 timer, snakker på thai. Jeg snakker 5 timer, bare 7 emner. Men jeg rekker ikke til med likestilling av kvinne. Ikke sant? Og så ønsker jeg at dere kan bare trenge litt lom for thailendere. Ikke sant? Tusen takk! Da kan vi gå bort med Bartelskine her. Mitt navn Helle Kristin Nyhus. Jeg jobber som lærer ved en videregående skole. Jeg underviser blant annet i sosiologi. Og gjennom da både faglig kompetanse og empirisk kompetanse, så vet jeg jo at våre elever, de både klær av seg og på seg. Og det varierer, det går i bølger. Jeg tror at hvis de hadde vært her i dag, mine elever, så hadde de både humret litt,
Og det hadde vært en del ting de hadde vært litt uforstående til. Så en del av de tingene som diskuteres her I dag, nok ikke ting de har like oppmerksom på, fordi det I mye større grad en del av deres hverdag enn den diskusjonen vi har her. Dette for så vidt ikke et spørsmål, men mer et sånt innspill, fordi gjennom min hverdag I den norske skole, videregående, så ser jeg at det en type tvang som interessant, og som kjempeinteressant, og som et samfunnsansvar, men som blir tematisert og privatisert. Og det ekteskap som arrangert på grensen til tvang. Og det gjelder både gutter og jenter der ute. Og det dem som virkelig trenger vår oppmerksomhet og vår bistand. Og det de viktige diskusjonene. Ikke disse bølgene av ulike måter å uttrykke seg på. Det vil variere I all fremtid. Takk. Da tar vi ett til her borte før panelet slipper til igjen. Eva Karjal, jeg kommet til Norge I 68 og vært med på den kvinnekampen på 70-årene. Jeg synes debatten litt snever. Og den kloke damen der borte sa noe om at vi burde se utover Norges grenser. Og det klart at ser man utover Norges grenser, så forstår man mye mer om hva som skjer I enkelte land når presteskapet overtar, og hvor mye påkledning kvinner påtrykkes, og hvor mye det blir etter hvert. Det har vi sett. Så har de da kommet tilbake til det lille Norge. Jeg har en datter som har vært konkurransesvømmer. Så jeg har frekventert alle mulige bad og alle steder hvor jenter klærer seg. Og der var det gutter av innvandrere familier som var inne. Og jentene de satt utenfor. Og jeg virkelig hadde dårlig følelse og tenkte, hvordan ville min datter oppleve at hun aldri kunne hoppe I bassenget? For hun var jo egentlig der hele tiden. Og det der tror jeg det begynner dette med hva man skal ha på seg, ikke ha på seg, man skal klø på seg, ikke ha klø på seg, og så videre. Og jeg synes denne debatten mye dypere enn det som vi til slutt på en måte akkumulerer den tilnemmelige snakken med tøystykket. Det mye, mye mer I seg. Ja, der var det mange innspill til nye likestillingsdebatter. Slips, for eksempel. Jeg vet ikke hvem som føler seg kallet til å begynne å svare. Det... Skal vi begynne I midten? Vær så vidt. Jeg synes det var mange viktige innspill nå. Fra deg som jobber med voksenopplæringen, så tenker jeg at du begynner å dra likestillingsdebatten til det skal handle om. Altså, makt, frihet og likeverd. Hvordan får jeg... Det. Jo, da må jeg få kunnskap. Jeg må settes I stand til å kunne ta mine valg og gjøre det som viktig for meg. Så jeg håper det noen politikere til stede som kan bevilge mer penger til voksenopplæringen og sette kvinner I stand til. Så det jeg veldig glad for. Også interessant med den læreren. Jeg har vært ute og snakket mye med ungdom I det året jeg har vært ombud. Og Jeg tror du har helt rett. De ville ikke kjent seg igjen ordentlig, de ville humret litt, tenkte at det var litt sånn gamle snakk. Og det synes jeg vi skal ta veldig på alvor, og jeg synes vi I større grad skal prøve å involvere ungdom I den nye likestillingsdebatten. Nå bekymrer det meg en del at ungdom I dag I så liten grad diskuterer likestillingsutfordringer I skolen, men det en annen diskusjon som vi kan snakke om. Og så kjenner jeg jo på, når vi snakker nå, tåkelegger vi noen av de store utfordringene på det siste innlegget. Altså det er noe tvang der ute, I mange norske hjem, som vi ikke vil ha noe av. Hvordan tar vi tak I det? Det jeg opptatt av. Men jeg vil ikke at det skal være en diskusjon om hvordan tar vi tak I den tvangen de holder på med. Men hvordan sørger vi for at flest mulig vokser opp som frie, selvstendige mennesker? Så det noe der. Takk. Victoria?
Ja, jeg vil egentlig følge opp litt nå som Riksdagsforbundet sa her, og det at det blir litt feil i denne, når vi sitter egentlig og snakker om de og dem og oss og vi og rundt omkring, altså at det egentlig noe som må være likt for alle, og ja, som altså det sa jeg innledningsvis, dessverre så blir scout eller hijab, det blir gjerne ofte brukt som et eksempel i denne likestillingskampen når det kommer til religion. Det kanskje fordi det har også vært det som har blitt diskutert mest, og det langt fra å være det mest fundamentale, men som sagt, det et eksempel. Og når det sagt, så må vi kanskje ja, nettopp se på det, altså hva som best, altså gir minst mulig tvang og mest mulig frihet. Ja, Iba? Så det veldig interessant og helt viktig at tvangsekteskap og disse problemene eksisterer dessverre. Og det absolutt noe som burde settes opp for, fordi det som veldig, veldig viktig, og jeg synes det så trist, fordi veldig mange såkalte muslimske foreldre oppdrar barna sine med en tro som de ikke engang selv kjenner godt nok til. I islam, og det, jeg helt seriøs, hvis noen har et bevis, så tar jeg det gjerne imot. I islam er det ingen rett til ingen form for tvang. Det gjelder også ekteskapet. Det gjelder alle ulike sider ved livet. Det at enkelte muslimske grupper har begynt å misbruke det til å undertrykke kvinner, det finner du også i alle andre folkeslag og folkegrupper opp gjennom tidene. Men da er det veldig viktig faktisk. Jeg synes det viktigste, og det ofte sagt i mange ulike diskusjoner, at jeg tror det veldig, veldig viktig at disse muslimske jentene og guttene faktisk blir fortalt ut fra deres egen tro, med referanse til deres egen religiøse tilhørighet, at det som blir innprentet dem faktisk ikke er tillatt i den religionen. Den uretten som begås er ikke tillatt i islam, eller i faktisk ikke i noen andre religioner, i hvert fall ikke de store verdensreligionene. Da rekker vi kanskje ett eller to spørsmål til før dere får lov til å avslutte veldig kort, med en liten kort avslutning hver. Det var et spørsmål her, så kan vi ta det. Men som ikke får lov til å ta det som hun vil ta. Hun får ikke lov til å gifte seg med den hun vil gifte seg med, men utad så virker hun da mer fri enn det jeg som kan reise hvor jeg vil. Så jeg helt enig med deg. Og det andre, Martin Rødsbos, jeg synes du bruker begreper som kverer debatten. Jeg litt uenig med deg. Jeg ikke litt sånn kverer debatten. Du bruker ord som mobbing. Jeg synes det mobbing å snakke om hijab. Jeg synes det mobbing å snakke om problematikk ved hijab. Og jeg ikke nøytral når jeg bruker hijab, jeg ikke nøytral om jeg svart heller, for det slags ut. Men, og jeg ikke enig med deg i det at du imot forbud. Altså jeg for forbud mot hijab i domstolen. Fordi jeg mener at en dommers religiøsitet skal være underordnet hensynet til personen som anklager, eller personen som står stilt. Og jeg mener at Norge har ikke kommet så langt at man kan se bort ifra min hijab. Så kan man si at man ikke tvinge fram en aksept, mener jeg. Men det andre at det jeg sier å slutte å se i foten, fordi jeg studerer medisin, og jeg blir lege etter hvert. Og jeg vil helst ikke at det skal være forbud for hijab hos leger. Det er jo ikke det jeg vil ha gjort. Jeg tenker at det en forskjell mellom dommer og leger. Fordi jeg har også jobbet i hjemmetjenesten, og da har det hendt at jeg har blitt valgt en pasient sagt, en bruker sagt, jeg vil ikke ha henne. Og det forstår jeg, fordi det hensyn til pasienten og til brukeren som kommer før min religiøsitet, ikke sant? Og selv om da pasienten velger en Kari, så er jo egentlig en parasett uansett, men jeg forstår at jeg kan velge sin. Og det er det som, i mine øyne, så er det først og fremst det viktigste. At det brukeren, pasienten og antageren, som forsvarer, som skal ta hensyn til. Og så helt slutt til, jeg vet ikke, ja, du sier at, jeg er enig,
for negativt positivt. Jeg det. Jeg vet ikke om jeg det, altså. Og det kanskje oftest nordmenn som har fordommer. For jeg har en kurdisk venninne som alle antar muslim. Det helt matisk. Og på fest, så drikker hun noe. Så liksom blir hun norsk person bare, du drikker? Og jeg er matisk. Så er det en oppfordring til alle som sitter her også, at det ikke, altså, bildet ikke som det kanskje tror. Og så tenker jeg at du snakker veldig mye om at folk må velge bort. Jeg var i et MSS-arrangement i går, og flertallet av jentene i salen brukte ikke hijab. Og det var muslimer. Og de satt av siden av meg og var utrolig flinke fantastiske, ikke sant? Og du sier da at ja, vi må ta hensyn til jenter som velger bort hijaben, da. Har du en teori på at jenter som ikke bruker hijab føler seg undertrykket føler, at de ekskludert føler, at de tvinges? Har du noe tall eller forskning, eller har du noe bevis på det? Fordi du synes jo at det finnes noe. Ja, det er noe sånn. Da tror jeg dessverre be om at dere ganske korte i svaret, et lite minutt hver, og så skal vi straks runde av, da har vi dessverre ikke tid til flere spørsmål. Vær så god, da begynner vi. Vi har sagt veldig mange ting som vi enige i, og noen som vi dypt uenige i. Jeg respekterer deg for det mye. Jeg skal prøve å få med det viktigste. Det hvorfor jeg mener at jeg er imot forbudet, det fordi jeg mener at dommerriket og politiriket, for den saks skyld, har sine regler. Dommerriket har allerede sine regler, hvor du blir nøye vurdert om du er inhabil eller ikke inhabil i forhold til en sak. Hva en har på hodet burde ikke ha noe med det å gjøre. Nå har jeg faktisk gått glipp av halvparten av det du sa, men... ja, det sa vi veldig beklager. Jeg tror dessverre ikke vi har tid til det. Ja. Da vil jeg si at jeg kan bruke samme retorikk tilbake, ikke sant? Som for eksempel vedtektbruker, ikke sant? Om min rett til å... Det at en person er dommer og ikke går med hijab, burde være like gyldig som en som går med hijab. Hvorfor har vi... hvorfor ser vi på det som nøytralt og ikke det som nøytralt? Jeg vil gjerne sette... hva er prinsippene for denne debatten da, ikke sant? For meg, jeg vil ha tillit til at jeg kan være nøytral med hijab på. Ja, akkurat som du også kan være nøytral med hijab på. Og så sa du det der med at jeg som svart aldri kan være nøytral, sa du til deg. Jeg ble skremt. Fordi det er jo veldig trist, men der er jeg ikke helt enig med deg. Jeg som brun kan absolutt være nøytral, og jeg er sikker på at du også kan være like nøytral som svart. Ja. Jeg tror vi setter over til deg. Vær så god. Nøytralitet har jo alltid vært et begrep som vi diskuterer, og som vi ikke er enige om. Og jeg tror ikke på den optimale nøytralitet. Da kvinner skulle inn i politiet, var jo nettopp hovedargumentet at de ikke kunne komme inn, fordi at de ville jo ikke være nøytrale i møte med publikum. Denne diskusjonen kommer vi til å ha nå, og vi kommer til å ha den i fremtiden. Nøytralitet er en verdi, og når noe er fremmed, utfordrer den verdien, så lurer vi på om det egentlig blir nøytralt. Likestilling, det handler om å sette seg i stand til å kunne ha makt over seg selv, innflytelse i det samfunnet man bor i og bli behandlet likeverdig. Det gjør det for alle, og det er likt, og det er likt over hele verden. Det farligste vi gjør er å slutte å snakke om hvordan folk skal settes i stand til den friheten. Og jeg mener at vi har snakket om hvordan vi settes i stand til den friheten i dag. Det er jeg glad for at jeg fikk være med. Takk. Victoria? Ja, til det siste som bensinstunden sa her. Angår fri. For en tid tilbake så gikk Gerd Fleischer, som er leder i selvhjelp for innvandrere og flyktninger, ut og sa at det er flere jenter som opplever altså, tallene, altså mange, altså det er jo relative tall som sånn, som får juling hvis de ikke går med, hvis de ikke dekker seg til. Hva de nøyaktige tallene er, vet ikke jeg. Og jeg vet ikke om det har vært gjort ordentlig undersøkelse på det, hvor lett det er å gjøre det heller. Fordi at det er, altså hvis du først blir tvunget til å gjøre noe, så er du kanskje ikke den første til å gå ut i presse eller gå til noen som spør deg om det. Altså da er du jo i utgangspunktet, altså
sikkert litt redd. Hva angår det som vi snakket om med dommere og som nå ble fulgt opp her. Poenget er at det er ikke hva liksom, jeg som dommer eller jeg som politi skal vise noen. Det er helt viktig at det er faktisk den som sitter i rettssalen og som en offentlig en representant for staten, så er ikke du lenger, det er ikke lenger deg som person. Det er ikke lenger mine rettigheter, meg og hva jeg vil. Da er du en nøytral person som skal representere staten. Jeg vet ikke om skal jeg liksom ta avslutningsvis da, eller? Ja, det er. Helt innledningsvis så ble jeg jo sammenlignet med presteskapet. Jeg kan jo bare si til det at jeg baserer mine meninger og mine argumenter på menneskerettighetene og hvordan de har blitt tolket. Og det er rettigheter som beskytter alle rettigheter og alle friheter, og ikke bare religion, sånn som presteskapet gjorde i Iran. Og det er din tolkning av menneskerettighet. Og menneskerettighetsdomstolen. Tusen takk til dere.